Det skremmende å tenke på alt romsøpplet der oppe. Ikke nok med at vi forsøpler kloden, vi forsøpler også verdensrommet. Jeg har lyst til å være med og sette fokus på dette ved å veve et billedteppe. Jeg tegner masse forskjellige biter av romsøppel, og jeg synes bitene estetisk spennende I seg selv. Noen helt abstrakte, og noen litt mer gjenkjennelige som kanskje satellittdeler. Det skal være hele spektret fra små støvkorn til store romsøppelbiter. Det tre ting som må være på plass før jeg begynner med vevarbeidet. Det renningen, og så det garnet med fargene, og I tillegg så det kartongen, eller som jeg kaller den tegningen. Nå skal jeg lage renningen, og to spikere helt enkelt og grei måte å gjøre det på. Teknikken jeg bruker heter billedvev, og den har tradisjoner tilbake til tidligere tider. Jeg bruker en oppstavvev hvor renningen vertikal og strammet med lodd. Nå skal jeg sette på renningen på veven. Jeg har 19 bunter med 17 tråder I hver bunt, og dette skal jeg da tre inn I skjeen på veven. Etter det så trekker jeg trådene ned og binder dem fast I rundstokken I bunn. Og så begynner jeg å sette på alle de 19 loddene. Når lodden på, så har jeg en stram og fin renning, og jeg kan begynne å veve på støttekanten. Jeg begynner med å lage et lite nøste som heter dukke, eller noen kaller det sommerfugl. Men det et fint lite nøste som man kan bruke når man vever, hvor tråden glir lett ut av garnnøstet. Det viktig å få jevn avstand mellom trådene I renningen, så det jobber jeg litt med nå. Jeg fester alle trådene inn I stoffet, fordi da får jeg en overflate som helt lik på forsiden, og det blir ikke noen bakside. Det ganske tungt, for det ganske trangt inne der, så jeg bruker en tang til å få det igjennom. Når jeg har vevet ganske høyt opp, sånn som nå, så må jeg rulle ned, og det gjør jeg cirka 3-4 ganger I løpet av vevingen. Jeg kan ikke veve så høyt med armene. Det en litt omstendelig prosess. Jeg tar først av alle loddene, og så ruller jeg veven opp, og så setter jeg loddene på igjen. Til nå har jeg jobbet uten tegningen, for den ble rett og slett ikke ferdig. Alle romsøppelelementene kom ikke helt på plass. Men nå har jeg landet på noe som jeg tror kan bli bra, og jeg har fått det printet ut i riktig størrelse. Så nå klipper jeg det opp I strimler, og så kan jeg sette den inn I veven og begynne å veve sånn som det skal bli. Jeg skjøter på den lille biten her som starten, og så modellerer jeg fargene litt. Jeg var redd for at jeg ikke skulle bli ferdig med hele teppet til utstillingen, derfor så valgte jeg å bruke litt tjukkere garn enn jeg pleier. Denne gangen bruker jeg 4 tråder sammen, som også gir meg muligheten til å blande farger på en fin måte. Jeg godt I gang nå, men nå jeg veldig usikker. Jeg hadde masse energi og optimisme da jeg startet, men etter at jeg har vevet masse, så mistet jeg litt oversikten, og jeg veldig spent på hvordan dette blir. Så nå må jeg bare stå på og leve med de valgene jeg har tatt. Jeg har gått tom for garn, så jeg må rett og slett farge mer garn. Og det gjør jeg hjemme I dag, for det kjempefint vær. Og før jeg farger garnet, så må jeg vaske det og sette på, knyte på tråder på disse hespelene, sånn at det ikke blir flokete når jeg etterpå skal vaske det. Litt milo og litt salmiak må til, for det kan være at det litt olje fra spinnemaskinene igjen I garnet. Det ganske enkelt å blande fargen, for det bare rett og slett briljant oransje jeg bruker. I litt forskjellige grader av hvor mye fargestoff jeg bruker, så får jeg ulike sjateringer av denne oransje fargen.
Verdensrommet jo egentlig svart ofte fremstilt som, men jeg har valgt å bruke den oransje fargen for å få et litt mer atmosfære I bildet. Og ofte så jo bilder fra verdensrommet håndkolorert når man ser dem I media, så det tror jeg går bra. Det gjelder å få en jevn skala av fargetoner, sånn at jeg kan blande de, at de går over I hverandre på en jevn måte. Helt fra det helt lyse og til det helt mettede, sterke oransje. Jeg har vasket garnet en gang til, og nå henger det til tørk. Og så må jeg snurre opp til nøster. Nå fester jeg masse tråder, og jeg blir helt nummen I fingertuppene. Nå jeg halvveis, og jeg har rullet ned en gang til. Og jeg må se om jeg må faktisk gjøre noen justeringer på disse romsøppelelementene. Jeg putter inn noen flere biter her, og tar vekk litt der. Her jeg markert at det skal være et element til, som jeg ikke har tegnet på forhånd. Så det har jeg nå jobbet litt med, og så fester jeg det inn I veven, sånn at jeg kan veve det. Da skal jeg rulle ned for siste gang og ta av alle loddene. Og det som litt spennende nå at renningen faktisk litt for kort. En skikkelig idiotisk dum feil. Men det betyr egentlig bare at jeg må I siste omgang ikke rulle ned en siste gang, men bare fortsette å veve så høyt jeg bare klarer til jeg blir ferdig. Så setter jeg for siste gang på loddene. Nå det ganske tungt å knyte så høyt opp, så får litt trening I armene. Jeg må gå på fremsiden og så liksom gre trådene over bommen, sånn at de kommer jevnt inn I knuten på baksiden når jeg lager knuten på loddet. For det, ellers så blir ikke alle trådene like stramme, og det kjempeviktig for veven. Jeg har hele tiden jobbet med det oransje litt på sparket. Jeg har laget noen enkle streker og skrevet litt sånn mørkt her og litt lysere der. Jeg har hatt en plan om å lage et fint, litt sånn plastisk rom uten et for strengt perspektiv. Det skal jo være sånn at man ser at disse elementene går I en slags bane, men nå mot slutten så må jeg planlegge litt hvordan dette oransje skal avsluttes. Og da ser jeg litt på hvordan jeg gjorde I starten, og liksom komponerer dette sånn at jeg tror det blir ganske bra. Her kommer den aller siste kartongbiten. Se så høyt opp jeg må veve etterpå. Det blir slitsomt. Nå har jeg en god følelse I forhold til dette arbeidet, og jeg gleder meg til å gjøre det ferdig. Sånn har det ikke vært hele tiden. I starten var jeg usikker på om det ville bli et godt arbeid, om kartongen var bra nok, om ideen var god nok, og temaet ville være spennende. Men nå tror jeg det skal bli bra. Tenkte bare skulle vise bak her, at her kan man se litt av starten på veven, og her det ikke så mange romsøppelelementer I komposisjonen, sånn at det viktig at jeg roer det ned nå mot slutten av teppet også, sånn at det blir en balanse I det. Tråden tres inn I veven annenhver gang over og under, og så motsatt når man går den andre veien tilbake. Så det liksom prinsippet, det sånn stoffet blir til. Over og under, over og under. Og veven vokser på den måten oppover, sakte men sikkert.
Jeg grugleder meg alltid til å se verket ferdig, fordi jeg ser jo bare deler av det mens jeg holder på å veve, og jeg aner ikke hvordan helheten vil se ut, om det blir bra eller ikke. Jeg vever verket sidelengs og har vennet meg til å se det på den måten. Nå som det skal opp på veggen, blir det snudd og ser plutselig helt annerledes ut. Resultatet ble ganske nærme det jeg planla, og jeg gleder meg til å vise det frem på utstilling og høre hva folk syns.